Han er invitert til å forsøke å treffe tverrliggeren med et skudd omtrent fra dette punktet her. Kent Bergersen, eks-lat venstreving. Assistenttrener Kent Bergersen tar den tøffe jobben med å gå foran for å vise spillerne hvordan det skal gjøres. Sakari Mattila, Suomi, Finland, single in Tinder. My name is Demore Phillips, left back from Jamaica. Oddbjørn Lie, forsvarsspiller. Peter Orre Larsen, midtbane. Forsvar? Mickey James, aka Lexi, striker from Nigeria. Almost, Lexi, almost. Almost. Keeper. Atlan, tvellegre spesialist. What specialist? Oi, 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 det er så nært. Andreas Lee, keeper. Oi, oi, oi. To me, Stuart, Aluna from Jamaica. Gutten, spiss. Yggve Magomo, forsvarsspiller. Hva er det for? Michael Arantes, centrocampista. No way! Fuck! Mitt målspiller. Henrik Bjørdal, mitt målspiller. Alhamdulillah, Abdelrazak, striker. Fredrik Sesulsa, midtbane. Franco, entrenador de portero. Og etter at alle spillerne fikk prøve seg, står vi igjen med tre spillere i superfinalen. Det er Mikael Barates, Sakari Mattila og Fredrik Ulvestad. I'm going, are you coming?
Michael Barrantes, finalista y ganador. Fredrik Sesulstad, finalist. Kari Matla trodde selv at han hadde klart det igjen, men en streng jury dømte ballen til å treffe stanga bak tverrleggeren. Dermed så sto Fredrik Ulvestad igjen som den suverene vinneren av årets crossbar challenge.